Da er vi ferdig med åpen dag her på Kristelig Gymnasium. Det var ekstremt mange folk og veldig god stemning. Ja, men hvis du ikke fikk det med deg, så har vi filmet det ene informøtet vi hadde for VG1, så da kan du se det på nettsiden vår. Hei alle sammen! Velkommen til informasjonsmøtet for videregående her på KG. Vi har gledet oss veldig mye til denne dagen her, og vi håper at dere får et godt inntrykk av skolen vår, og at dere har lyst til å søke her på KG. Jeg heter Hanna, og jeg går i 3S. Jeg heter Lukas, og jeg går i 3R, og jeg og Hanna skal være deres programledere her i dag. Vi skal fortelle dere ganske mye interessant, håper vi at det er interessant for dere. Jeg skal få besøk av rektor og noen andre elever som skal fortelle litt hva de synes det er å gå her. Vi skal fortelle litt om hverdagen på KG-fagene, litt forskjellige ting. Ja, så nå sitter vi inne på Ugla, og som dere kanskje skjønner, dette er et veldig fint sted å henge i friminuttene og i fritimer. Vi har en TV her, bak der, nå kan man jo ikke se det, men bak her er det en vannautomat, vi har varmt vann også. Og det er et veldig fint treffested generelt for å henge med venner. Det var også her vi spilte inn podcasten med Myter om KG, hvis det er noen av dere som har sett den. Der er det jeg og Lukas, blant annet, som snakker. Og så har dere kanskje sett noen annonser av meg og Lukas på nettet eller i aviser. Vi har også samlet litt sånn fakta om KG. Tenkte vi kunne bare si det litt. Så jeg håper dere er klare. Vi må bare ramse litt opp her. Vi har drevet med skole siden 1913. Det er 110 år det. Det er selv jeg som ikke er så god i matte greide å regne ut det. Og det er selv de eldste lærerne. Jeg har ikke vært der siden starten. Det synes jeg er ganske sjukt egentlig. Vi er ca. 950 elever på skolen og over 100 ansatte. Og det er en høyttaler i hvert klasserom. Og hvorfor er det? Det kommer vi til litt senere i møtet. Og vi har elever som har en timeskolevei, og vi har noen elever som bor noen minutter unna. Heldige griser. Mikrofonen har vi dessverre ikke, men jeg kan snakke høyere. Hører dere meg bedre nå? Så bra. Flere av lærerne har skrevet fagbøkene som i fagene de underviser i, som også gjør at det blir veldig mye bra undervisning, bare sier det. Og i kantina er det varm mat hver dag. Og det liker jeg, for å si det sånn. Og så har vi kroppsøving i parkene, på Bislett stadion, og vi har to gymsaler her på skolen. Og selv om jeg har drevet med skole i 110 år, så har det faktisk bare vært 7 rektorer. Og det synes jeg også er helt sjukt. Altså 7 rektorer på 110 år. Ja, nei, det. Men nå skal jeg faktisk møte nåværende rektoren, som også er den første kvinnelige rektoren vi har, Ingunn Juhl. Hei, Ingunn. Hallo. Da skal jeg stille deg noen spørsmål, som jeg vil tro at flere her i rommet lurer på. Mm. KG er jo en friskole, men hva betyr egentlig det? En friskole betyr at vi er en skole som er privateid, men som får støtte fra staten for å drive skole som et alternativ til den offentlige skolen. Og det at vi er en kristen friskole betyr at vi er basert på et kristent verdigrunnlag. Og da har vi 3 eierorganisasjoner, som er kristne organisasjoner, som eier oss, og som har dannet et AS, et aksjeselskap. Men ellers så driver vi veldig likt som den vanlige skolen. Vi har de samme læreplanene, vi har de samme vitnemålene og de samme eksamene når man er ferdig. Men vi har på en måte 2 bein å stå på. Vi står på solid faglig utdanning, og så står vi på verdigrunnlaget vårt i tillegg. Ja. Hvordan merker vi at KG er en friskole versus de andre skolene i Oslo? Jeg er ikke sikker på om at elevene merker det så veldig mye, akkurat det at vi er en friskole. Jeg vet at elevene merker at vi er en kristenskole, og det handler jo litt om den andakten som dere skal snakke litt mer om sikkert etterpå, hvordan det foregår. Og så har alle elevene i videregående hos oss et obligatorisk programfag, kristendom, som de får godkjent som et av de programfagene de vil ha, men det må alle elever på KG ha. Og ellers så tror jeg ikke elevene merker det så mye. De får den samme opplæringen og har det samme gleden og utfordringene som elever i andre skoler. For foreldrenes del så merker de jo på det at de får en faktura i ny og ne fra oss, fordi vi da dessverre må be om skolepenger, siden vi bare får noe av det koster å drive skole fra staten. Resten må vi ta fra foreldrene dessverre. Ja. Hva er det du synes er typisk med oss elever her på KG? Altså, KG-elevene er som alle andre elever. Det er veldig variert, veldig mange forskjellige typer elever. Heldigvis, vi rekrutterer elever fra hele Oslo. Det mener jeg er en kjempefordel, at her treffer man elever fra hele byen. Og vi rekrutterer også 50% av elevene våre fra det som før het Akershus, eller det gamle Akershus, som nå er en del av Viken.
som gjør at på KG så får du venner fra, fra store, store regionale områder, og det tenker jeg veldig bra. Og det gjør også at vi har et veldig sånn variert elevgrunnlag. Men jeg vil kanskje si at det som kjennetegner elevene på KG, det er at de, de har et engasjement, de vil noe. Og det er forskjellig hva de vil. Noen er veldig opptatt av det faglige og bruker mye energi der. Noen er ikke så opptatt av det faglige, men er kanskje mer opptatt av det sosiale, eller av det som vi kaller mer enn en skole, elevaksjon, kore, teater, engasjement rundt ting som skjer i skolen. Så, så det å være påkoblet, engasjert og bli og fornøyd, det tror jeg kjennetegner KG-elevene. Og jeg er kjempestolt av elevene vi har på KG. De er selvfølgelig de beste i hele landet. Helt objektivt. Ja. Vi snakker jo veldig mye om at vi har et veldig godt miljø, og at det er høyt faglig nivå. Men hvordan kan vi egentlig vite dette her? Det vet vi jo først og fremst fordi vi snakker med dere, og snakker om det. Det er utrolig viktig at vi hele tiden har en løpende dialog med elevene om hvordan de har det, både faglig og sosialt, og på alle andre måter. Og vi har en elevtjeneste som, som ivaretar elevene når de trenger det. Så det, vi vet mye om hvordan elevene har det utifra å snakke med dere. Men så er det jo også sånn at vi har en del mer kvantifiserbare metoder å finne ut av ting, altså målbare ting. Det vil si at vi for eksempel er med på elevundersøkelsen, som alle skoler er med på. Da får man svar på hvordan elever på KG trives, hvordan de har det, hvor, om det er mobbing, om det er lærere som ser og forstår. Og på de resultatene der så skårer vi høyt, og det er vi veldig stolte av. Og så er vi også, selvfølgelig måles vi jo utifra karakterer, ikke sant? Er det samsvar mellom eksamen og standpunktkarakterer, og hva slags karakterer kommer elevene inn med, og hvordan går de ut? Dette, dette bruker vi mer tid på enn dere trenger å gjøre. Men vi vet en del om kvaliteten på opplæringen, og vi vet en del om trivselen. Ja, og vi har jo veldig mange, som du sa, mer enn skole, mange aktiviteter på siden, bortsett fra det å lære norsk og naturfag. Og da lurer jeg på, hvis du var elev på KG nå, hvilken aktivitet hadde du helst vært med på? Nå har jeg vært elev på KG da, for et par år siden, ikke 100. Men da, da var jeg med i en teatergruppe, så jeg ville helt klart vært med på teatret hvis jeg hadde vært elev nå. Og så ville jeg nok vært med på volleyballlaget, for jeg synes det er gøy å spille volleyball. Og så tror jeg kanskje at jeg hadde vært med på elevaksjon. Ja. Da har jeg siste spørsmål til deg nå, til alle som sitter her og lurer. Hvorfor skal de her velge KG? Ja. Nei, det og det. Hvis du har lyst til å gå på KG, så skal du velge KG. Vi som jobber her, og de som går her, mener at det er et godt valg. Men det er mange bra skoler. Det er ikke sånn at KG er eksepsjonelt mye bedre enn alle skoler der ute. Vi mener at vi har en bra skole. Snakk med de som går her, snakk med elevguidene våre. Hør hvordan de har det. Og hvis du føler at noe av det vi gjør og er opptatt av gir på en måte en slags sånn, oi, dette har jeg lyst til å være med på, så er kanskje KG riktig for deg. Vi mener at vi er en skole som har både hjerne og hjerte. Altså, vi er opptatt av at det skal være høy faglig kvalitet, men vi er også opptatt av alt det rundt, og hvordan du har det, og den andre dimensjonen rundt livet enn bare det faglige da. Men aller mest så tenker jeg at det blir bra uansett. Jeg skjønner at det er et stort valg. Det er kjempeskummelt, og det føles veldig sånn voldsomt. Og... Men det blir bra uansett. Den beste indikatoren er som sagt å snakke med de som går her. Og vi har veldig, veldig få elever som angrer på at de begynte på KG. De aller, aller fleste som begynner på KG er veldig glad for det valget. Og det tenker jeg er, det er noe å ta med seg da. Så det er grunnen til at de skal velge KG. Du angrer ikke på det. Det er kanskje kort versjonen. Veldig bra. Ja. Tusen takk til Ingunn. Ja. Hvis det er noen som har noen flere spørsmål til rektor, så er det bare å huke tak ute i gangen. Hun er og vandrer litt rundt overalt. Ja. Mm. Ja. Så lurer jeg egentlig på, hvorfor begynte du egentlig på KG, Hanna? Grunnen til at jeg begynte på KG, det var fordi jeg hadde lyst til å prøve noe nytt. Få et litt nytt miljø enn det miljøet jeg hadde på ungdomsskolen. Og selvfølgelig så er det jo veldig deilig at skolen ligger så sentralt som den gjør. Og hva med deg, Lukas? Jo, du, pappa gikk her. Du var mye derfor, men jeg hadde også hørt veldig mye bra, så da tenkte jeg, hvorfor ikke, la oss prøve, og jeg synes det var, jeg er veldig, veldig fornøyd, det skal sies. Men vi tenkte også å høre litt med en som faktisk går i VG1, hvordan det er å begynne på KG, og litt sånn forskjellige ting. Da kan du komme opp, Eden. Ja, hvilken klasse går du i? Jeg går i 1B.
Hvorfor valgte du KG? Jeg valgte KG både fordi jeg hadde en bror her, og han snakket veldig fint om KG. Det er utrolig mange aktiviteter her på KG. Du finner liksom din vennegjeng uansett på en måte hvem du er. Det er jo, ja, som ingen gjorde sa, det er volleyballag, det er utrolig mange aktiviteter, KG-singers, KG-aksjonen, ja, KG-teatret, etc. Og lærerne er veldig flinke. De vil at du skal trives og at du skal lære. Mye av det Ingen Jul sa. Det er flere faktorer, egentlig, som spiller inn. Det er en veldig, veldig bra skole. Så hvordan var skolestarten? Var det skummelt? Ja. Man synes jo ofte det. Det er jo mange nye folk som man ikke kjenner. Og man vet jo ikke helt hvordan man skal håndtere det. Men det gikk veldig, veldig greit. Det er mange fine elever her på KG. Og jeg tror lærerne skal ha en takk til det, fordi vi blir så godt ivaretatt. Allerede første uka så følte jeg at jeg hadde kjent denne gjengen, eller den klassen, i flere måneder og nesten flere år. Så, ja. Ja, så fint å høre. Men har det vært noe annerledes å gå på videregående enn ungdomsskole? Har det vært store forskjeller? Ja, man får jo litt mer ansvar. Litt andre fag. Ja. Ja. Så nå som Inge snakket om, så får vi jo folk fra ganske mange forskjellige steder. Men har du lang reisevei til skolen? Ja, midt imellom. Jeg har 40 minutter reisevei, og jeg bor på Høybråten. Så er det, ja. Og du er jo elevguide i dag, så er det noen tips til hva man kan gjøre her på skolen i kveld? Ja, prøv å gå overalt. Det er både ting i babybygget, i gamlebygget hvis man skal på ungdomsskolen. Og mye her da i videregående bygget. Ja. Veldig bra. Tusen takk. Som Eden sa, så har hun da 40 minutter lang reisevei. Og det har jeg og Lukas også. Vi har ganske lang vei, fordi vi bor på Nesodden. Så vi tar jo både båt og buss til skolen. Som Ingen sa, så er det elever fra Oslo og Viken og overalt, egentlig. Så det varierer jo veldig hvor lang tid folk bruker på å komme seg til skolen. Jeg synes at jeg har litt lang reisevei, men jeg synes at det er verdt det. Man kan jo prate med venner, jeg har jo Lukas på båten. Og man kan gjøre lekser eller høre på musikk. Og da tenker jeg at vi to, Lukas, skal gå gjennom en vanlig dag her på KG. Hvordan er det egentlig på en skoledag? Nei, altså vi begynner 8.30, som de fleste andre skoler, og så har vi 90 minutter lange timer, og så har vi noen friminutter mellom der, og så midt på dagen så har vi da noe som heter midttime, store fri, som varer i underkant av en time på mandager, tirsdager og onsdager, og så torsdager og fredager så var det 40 minutter. Dette er bare for at timeplanen skal gå ihop, å ta på seg. Og i VG1 så er det vanlig å starte 8.30 hver eneste dag, og slutte to av dagene i uka, og fire de andre dagene. Som forandrer seg litt med VG2, men det snakker vi om senere. Så det. Ja, så i midttimen, altså friminuttet, så spiser jeg gjerne lunsj med vennene mine, enten i klasserommet eller i kantina. Man kan også spise her i Ugla. Og om høsten og våren så er det jo fint å spise ute. Det som er bra med KG, synes jeg, er at man kan spise hvor man vil, man kan gå hvor man vil, og når man har nesten en time pause, så kan man jo gjerne dra på kafé eller spise kebab, som veldig mange synes er bra. Vi har mange bra kebabshopper rundt omkring her på Bislett. Bislett Kebab, det er jo en av de. Og i VG2 og VG3 så er det også vanlig med litt flere fritimer. Og da kan man bruke tiden sin i Ugla, for eksempel, eller på biblioteket. Og man jo gjerne lekser, forbereder seg til vurderinger, eller bare... Jeg pleier å bruke tiden min på å snakke med vennene mine, egentlig. Ja. Undervisningen varierer jo en del fra fag til fag, og fra lærer til lærer. Men det gjør også at dagene ikke blir så veldig like. Og hvor mye lekser vi får, har jo litt å si på hvilken lærer som har faget. Men jeg tror at dere vil merke at det er mange som ønsker å lære mye på KG, og få det til. Men likevel så synes jeg ikke at det er så veldig karakterpress. Nei, det er jo ikke det. Altså, jeg merker jo på læringsmiljøet at det hjelper at folk har lyst til å få til ting, selvfølgelig, at da blir man jo pushet til å faktisk ville jobbe litt. Og så har jo læreren lyst til at du lykkes, og at du trives på skolen, for det er jo lurt å trives hvis du skal lære. Det er jo ikke så gøy å sitte i klasserommet og bare være lei seg når man skal lære om språkhistorie. Og der er lærerne ganske gode, altså, på å få oss å trives, det skal sies.
Og så nå på den tiden av året så er det vanlig VG1 å skulle velge programfag for VG2. Jeg har fransk 3, engelsk 2 og historiefilosofi 2. Det er jeg egentlig veldig fornøyd med. Synes det er gøy å kunne snakke fransk, eller det kan jeg kanskje ikke da, men jeg har hatt det i 6 år, så det er fint å på en måte bare fortsette og kanskje til slutt kunne snakke fransk, og så synes jeg det er gøy å lære engelsk og historie. Så det, jeg synes jeg koser meg med det. Men hvilke fag er det du har? Jeg har da IT, som er informasjonsteknologi, og så har jeg S-matte og spansk 3. Og jeg er veldig interessert i programmering og koding og sånn, så da er IT et veldig bra fag. Fordi da lærer man litt av det, og lærer å jobbe med flere forskjellige programmeringsspråk. Jeg har også spansk 3, som er veldig gøy, fordi da får man jo lære litt mer av det språket man har jobbet med i 5 år, og kanskje kunne bruke det litt mer i fremtiden. Men jeg valgte egentlig feil fag, fordi jeg valgte P-matte og rettslære, og det var jeg ikke helt fornøyd med. Men da fikk jeg hjelp av Frode. Han er bak her. Frode, han er studieveileder, og hjalp meg å bytte til S-matte, så jeg fikk en bedre fagkombinasjon. Så da kommer Frode opp her, skal vi stille han noen spørsmål? Ja. Liten applaus for Frode. Da lurer jeg på, hva gjør egentlig en studieveileder? Ja, jeg som studieveileder, jeg prøver å gi da informasjon om de programfagene vi har, og lose det gjennom. En ting som er viktig informasjon er jo at man velger en fagkombinasjon som gir vitnemål. Det er jo kanskje prioritet 1. Og så er det veldig mye veiledning. Man kommer og snakker med meg og sier jeg har lyst på alle fagene, og da er jo det veldig hyggelig, men så er det kanskje å finne ut hva man liker mest, eller, og så videre da. Kanskje hjelpe elevene med å sortere tankene sine og interessene sine da, rundt dette. Ja, så hva er det man burde tenke på først og fremst når man skal velge disse fagene sine? Det er, hovedutgangspunktet er jo hva er det man liker best. Hvilke fag, hvilke lærebøker er det man åpner først når man skal gjøre leksene? Hva er det som det er lettest å jobbe med? Og fordi det viser seg jo nesten alltid at det er ofte de fagene man da kanskje tar en utdanning innenfor også. Så det er hovedprinsippet er ta det som du liker best å jobbe med. Ja. Og hva slags hjelp er det du kan gi oss elever når vi kommer til deg og ikke helt forstår hvordan fagene funker? Det er veldig mye det der å sortere tankene. Hva er viktig for deg? Hvilke interesser har du? Og prøve å lede de rette vei da. Det er jo, man er veldig forskjellig, og så er det å finne ut det som er viktig for hver enkelt en av oss. Ja. Du skal nå slippe å ramse opp alle fagene vi har. De kan dere finne på hjemmesiden vår. Det er kg.vgs.no. Der finnes det også som en video hvis det er noen som synes det er bedre å se på TV enn å lese. Men jeg lurer på hvor vi kan finne deg, for hvis man har noen spørsmål etterpå. Ja, jeg står og har stand rett ut i gangen her, og da kan vi prate mer om programfag og det det måtte være. Tusen takk til Frode. Ja, da skal vi nevne noe jeg ikke synes er så veldig gøy å snakke om. Fordi jeg er veldig sjalu. Fordi dere vet at Lukas, han var forrige uke i Karibien. Med franskklassen. Ja, det er sant. Vi var på språktur til Guadeloupe. Og så, nå må jeg bare si at læreren har fått tak i stipend, så det er ikke vane å dra til Karibien, dessverre. Men jeg var veldig heldig for å dra dit. Og i VG1 så drar man også på tur, kanskje ikke til Karibien, men vi drar på leirskole eller til Vestlandet. Det varierer litt sånn hva man gjør. Jeg var på tur til Vestlandet, og det var sinnssykt gøy. Altså, vi gikk på isbre, vi gikk rutura, vi var på kajak, altså, vi koste oss skikkelig. Og det hjalp faktisk klassen vår til å bli sånn, altså. Det var nydelig. Mm. Ja, man har jo da en vestlandstur i VG1, og så i VG2 så drar man på studietur med fremmedspråk. Da drar jo da tysk til Tyskland, fransk til Frankrike, og så kan dere kanskje gjette hvor spansk drar. Sverige. Nei, det er Spania. Men det er i hvert fall veldig gøy, fordi når man kommer tilbake, så har man jo lært veldig mye, og da tør man kanskje å bruke litt mer av språket. Og det er jo selvfølgelig veldig bra for miljøet i klassen. Man blir jo bare så godt kjent når man skal være sammen i en uke. Denne turen er altså inkludert i skolepengene, så det er jo veldig bra for foreldrene, som slipper å selge sokker.
Har vi jo da et slagord her på KG. Jeg vet ikke om det er noen som vet det. Nei. Men slagordet vårt er i hvert fall mer enn en skole. Og da kan man lure, hva betyr egentlig dette? Mer enn en skole. Mer enn en skole betyr jo mer enn en skole. Altså det at vi har andre ting her også. Vi har jo forskjellige aktiviteter. Men også det at det er en kristen skole. Vi heter jo Kristelig Gymnasium. Og da trenger vi litt hjelp her. Kan ikke du komme opp, Jakob? Og snakke litt om Jakob? Det. Jakob? Way! Yes. Ja, hvem er du? Jeg heter Jakob og er elev i 3D her på KG. Og ja, jeg liker å spille fotball og volleyball. Og som den her er mer enn en skolebiten, så er jeg med på skolelaget i volleyball. Og så var jeg også med å lede KGs elevaksjon, som dere kan høre mer om på standsene i gamle bygget. Og i dag er jeg med som elevguide her på Åpen Dag. Hvordan merker vi her at det er en kristen skole? Vi merker det på litt forskjellige måter. En av hovedtingene er jo at hver dag klokka 10 så har vi en andakt. Og da går det en andakt over høyttaleranlegget i alle klasserommene. Og da hører man en sang, og man får litt info, og så har vi et slags ord for dagen, en andakt, med gjerne med et kristent budskap. Ja, en oppmuntring hver dag. Og så har vi jo som ingen nevnte, så har vi jo kristendom som fag, og der skiller vi oss litt ut da, fra andre skoler. Men må man være kristen for å gå her? Det må man absolutt ikke. Vi er en god blanding med kristne og ikke-kristne, og jeg vet og har erfart at det funker veldig bra, og du kan trives uansett hva du tror på. Men var det viktig for deg at KG var en kristelig skole da du begynte her? Akkurat for meg så var det litt viktig, for jeg er kristen selv, og da appellerte det veldig til meg at KG er en kristen skole, og det kristne miljøet man kan finne her, for det kan man finne. Men det var ikke bare det. Jeg hadde hørt veldig mye bra om miljøet og lærerne og alle de her sosiale aktivitetene. Så det var liksom hele pakka. Men det hadde absolutt noe å si at det var en kristen skole. Betydde det for deg? For meg så betydde ikke det at KG var en kristen skole så veldig mye. Jeg tenkte mer på hva slags fag de hadde her, og det gode tilbudet med mer enn skole. Fordi disse tilbudene som er på siden av skolen kan man være med på, uansett om man er kristen eller ikke. Og det finnes veldig mye gøy, for eksempel KG Singers, som vi skal få høre etterpå, KG Teatret og Krikk. Så det er veldig mye kule aktiviteter som er i skolens regi da. Takk til deg, Jakob. Ja, så da er det disse mer enn skoleaktivitetene. Du kan jo kanskje begynne å fortelle, hva er egentlig KG Teatret? Med glede. Jeg er teatersjef, så jeg elsker teatret, så det er ikke veldig objektivt det her, men det går fint. Altså, det som er så fint med teater er at du blir kjent med folk, det er for VG1, VG2 og VG3, så da blir man jo kjent med alle, og man bruker mye tid sammen, som også er noe som er veldig gøy med det, fordi vi setter opp et stykke, i år er det Hercules, 27. februar, etter vinterferien, er bare å komme, billetten er lagt ut allerede, kommer til å ligge på Instagramen vår. Og ja, det er veldig gøy å bare vise hva vi har lagd, stå på scenen, danse, synge, spille skuespill, være sammen med folk generelt egentlig, for vi bruker mye tid sammen. Det er en veldig morsom periode av skoleåret, og det var jo fra typ oktober til februar, så det er en ganske stor klump av året, som kanskje hjelper litt på det at, nei, nå er det nynorsk, men det tenker man ikke så mye på når man er på teatret. Ja, så har vi også KG Singers, som er skolekoret vårt, og de er kjempeflinke til å synge. Det er jo et veldig bra kor, fordi at det er jo audition for å komme inn. Men det viktigste er jo selvfølgelig at man tør å prøve, fordi at det er en veldig god måte å bli kjent med folk på andre trinn på. Dere har sikkert hørt oss kanskje på julesangaften, da vi har julekonsert i konserthuset, eller i domkirken rundt påsketider. Vi drar også på kortur med Singers. I fjor så dro vi til Berlin og sang i kjente kirker rundt omkring der. I år skal vi også på turné, men vi har ikke helt bestemt stedet nå. Så det blir veldig bra. Vi har også noe som heter Krikk. Ja. Du kan kanskje fortelle hva det er? Sånn, altså, Krikk basically er gym uten lærer. Altså, vi koser oss. Det er elever som arrangerer aktiviteter for andre elever, og så avslutter vi med en liten andakt og litt kake.
Og så er det noe som heter afterkrig, som er krig litt lenger. Bare uten da organiserte aktiviteter, altså man koser seg. Det er veldig gøy det også. Og krig står for kristelig idrettskontakt. Men igjen, man må ikke være kristen for å være med på det. Det er kjempegøy. Hver fredag, så det der koser jeg meg. Ja. Så nå lurer dere kanskje på hvorfor skal dere begynne på KG? Det synes jeg dere skal spørre elevguiden deres om. De har mange gode tips. Finne en elevguide som kan vise dere litt rundt på skolen, og så kan dere stille de spørsmålene dere har. Jeg begynte på KG fordi jeg hadde lyst til å prøve noe nytt. Jeg begynte fordi jeg hadde lyst til å teste et nytt miljø, og hadde hørt mye godt om det. Så da, kanskje dere også har det. Ja, hvordan man søker på KG, det er at man går inn på KGs hjemmeside. Det er da digital søknad. Det er på kg.vgs.no, og fristen er 1. mars. Opptaket er jo da basert på sommerkarakterer, så det er vitnemålet dere får til sommeren i 10. klasse. Og igjen, hva kan du gjøre på åpen dag? Altså, finn deg en guide, gå rundt på stands, still spørsmål, og bare finn ut det du lurer på, egentlig. Ja, så vi har stands i gamle gymsal, som er rett over skolegården. Skolegården. Ja. Det var det ordet jeg lette. Og der er det aktivitetene som krikk og volleyball har stands hvor dere kan stille spørsmål. Vi har også realfagene, som har kule forsøk og eksperimenter i B-bygget, som er borte ved Bislett. Og så kan vi følge oss på sosiale medier. Det er KG Skole på Instagram, og hvis du søker på Kristelig Gymnasium på Facebook, så popper vi opp der også. Og der får man informasjon og nyttige saker der. Så takk for oss. Hvis du har noen flere spørsmål, så er det bare å huke tak i en av guidene, eller hvem som helst egentlig. Ja, så nå anbefaler jeg alle å gå ned i gymsalen her nede, fordi der er det en liten minikonsert med KG Singers. Ja. Så jeg bare går ned på det nå, hvis jeg ikke har noe annet dere må gjøre. Tusen takk for oss!